Hallo, hallo. Dette er en kort rapport fra første dagen av South by Southwest. Er du? Så her er jeg på tiden. Det er kaldt og felt i Texas. Kaldere enn i Bergen. Regn, surt og felt. Men det skal også komme seg de nærmeste dagene. Jeg skal se litt om de sesjonene som jeg var på i går. Det var tre egentlig veldig forskjellige sesjoner. Men de hadde et felles mål, og det som var felles for dem, det var å ta utgangspunkt mer i studenten sin behov for å legge opp i undervisningen. Det er ganske artig at det er på en måte gjennomgangstema for tre ulike sesjoner. Fordi at, i høyere undervisning så er det veldig ofte sånn at vi prøver å lage en form, og der skal alle gjennom, uansett hva slags bakgrunn og hva de er gode på eller ikke. Det er på en måte den måten vi gjør det på. Så skal vi se om det kanskje er mulig å forandre litt på det. Den første sesjonen som jeg så på, den heter A la carte education, the evolution of learning. Og der var det to stykker, Chanel Henry og Jared Koger, som var som leder den sesjonen. Felles for de to, det var at de var egentlig ganske smarte å gruppe, men de hadde gjort veldig mange forskjellige ting, sånn under utdanningsmessig, fordi at de følte ikke helt at de passte inn i de systemene som skolen hadde å by på. Så de forklarte veldig kort hva de mente med à la carte learning, og der har du alt fra MOOC, som er store online-kurs, til vanlig klasseundervisning, til selvorganiserte studiegrupper. Veldig masse er jo basert på teknologi, og påstående deres var at studenter kunne lære bedre, få mer ut av studiene og få større gjennomføringsgrad hvis de kunne velge imellom ulike typer undervisning for å sette sammen graden sin. Så basert på egenskaper ved studenten, så kunne vi ta utgangspunkt for å sette opp en studieplan som ikke nødvendigvis var den her vanlige studieplanen som alle går igjen. Så den sesjonen som jeg var på etterpå der igjen, den heter Analytics and Student Success Innovations in Higher Education. Der var det fire stykker i panel, blant annet John Wilson, som har jobbet for Obama i Obama-administrasjonen, og Richard Rhodes, som er fra Austin Community College. Og Obama-administrasjonen, de en påstand i hvert fall at de vant valgkampen fordi de var så flinke å utnytte store data. Så de satt seg ned, analyserte data, og brukte de både til å få folk til å stemme på seg, men også til å få inn funding. Så blant annet fikk de inn veldig masse små funding, altså de fikk veldig mange små donorbeløp som til sammen ble veldig, veldig masse. Og fokus egentlig for å bruke de her store dataene i undervisning. Og når vi ser store data i undervisning, så ser vi alltid fra bakgrunnsinformasjon om studenten, egenskaper ved gjennomføringen, altså kanskje det kan være fremmøte, men det kan være aktivitet på digitale læringsplattformer, innlevering og så videre og så videre, for å identifisere mulige situasjoner ved den enkelte student. Altså, så her går analysen opp på å strekke predikere en mulig fremtid for en student med de egenskapene i den situasjonen. Så påstanden som vi hadde, det var at hvis vi kunne identifisere ulike situasjoner, ulike studentprofiler på et tidlig tidspunkt, så kunne vi også hjelpe dem med å komme igjennom studieløpet på en bachelor, eller en master. Det er bachelor som er mest relevant her. Og dette var jo de her Austin Community College, de var jo flinke på det. Og en ting som vi sa som jeg likte veldig godt, det var det at vi må bruke teknologi for å gjøre de menneskelige øyeblikkene mer verdifulle. Så eksempel som de brukte der, det var at en studieveileder på en halvtimes veiledningsseanse, så brukte han gjerne 20 minutter for å finne fram i ulike program data om denne studenten. Ulike program, og kanskje til og med perma, sånn som de tok fram.
Så det å kunne gi studieveilederne verktøy som gjorde at det var lett å finne fram den informasjonen, at de hadde det som bakgrunn før studenten kom, det ville gjøre den møtet mellom studenten og veilederen mer verdifull. Og jeg tror jo òg sjøl at her er det veldig masse å hente for høyere utdanning. Å finne dataene, identifisere situasjoner og komme med tiltak til ulike situasjoner og profiler. Så tenkte jeg skulle se på noe som var helt something completely different fra den siste seansen. Og når jeg så at det var en som heter Live 3D Brain Imaging and Neurofeedback, så tenkte jeg at dette her kan jeg jo ingenting om. Dette her må jeg jo bare få med meg. Og det som vi fikk da servert, det var en fyr som hadde jeg ser at det er props her. En fyr som hadde fått på seg en liten hatt med sånne små sensorer på. Og hele tiden mens denne sesjonen her pågikk, så fikk vi opp et sånn bilde av hjernen til den personen. Og den viste da avlesninger av hjernen i sanntid. Så det som vi fikk servert, det var et sånn 3D-bilde av en hjerne som kom tilbake igjen. Og så viste de da hvilket senter i hjernen som var aktivert, og hvilket senter i hjernen som arbeider. Så dette var jo egentlig en sesjon som var kanskje mest myntet på de som underviser i grunnskolen. Det som de brukte i denne neurofeedback, eller tilbakemeldingen på, det var å finne ut folk med atferdsvansker, konsentrasjonsvansker. Og det som de sa faktisk, var rett og slett at de hadde noen øvelser i det dataprogrammet som gjorde at folk lærte seg å slappe av, rett og slett. Slappe av og fokusere. Så jeg lærte òg at en velfungerende hjerne gikk fra konsentrasjon til avslapning med stor letthet. Mens for mange så er det ikke sånn. Så det påsto de da, de kunne trene opp. På slutten av sesjonen så kom det en kar og sa det at alt det her er tull. Han hadde forska på det, og at det var veldig farlig å si at dette her fungerte til et eller annet. Og spesielt når du bruker denne teknologien for markedsføring, som heter neuromarketing, så var det et område der det var det var lett å lure folk til å ta det her i bruk. Så jeg vet ikke helt hva som sto på den, men den passet på en måte inn i temaen med de andre tingene som jeg så. Gitt en situasjon, gitt en profil, så er det da tiltak for å få studenten til å gjennomføre bedre. I grunnskolen så er det jo å øke ordforrådet, leseferdigheter og så videre, og så videre, og så videre. Ok, så det var første dagen. Vi ses.